Kjære alle sammen. Gratulerer med Samefolkets dag. Jeg skal avrunde disse to fantastiske, flotte dagene. Det har vært utrolig mange flotte innlegg. Mange gode tanker. Mange nye informasjon for oss. I dag har valgkampen startet. Vi så nok at de tre partiene kanskje hadde en del felles meninger om nordområdepolitikken, men det var også en del ulikheter. Jeg tok med Helga Pedersen i sted opp på basen der det er strima. Og der satt det da en del ungdommer som går på videregående skole, så Helga fikk kjørt seg om olje i Barentshavet og i de andre regionene. Så det er bra. Så vi har fått... Det er mye flott ungdom. Vi hadde en fantastisk åpning i går av Barents Spetakkel. Vi er veldig glad for at Kirkeneskonferansen er en del av Barents Spetakkel, at vi drar nytte av hverandre, og at dere får oppleve den fantastiske, flotte kulturen som vi har her oppe, i tillegg til å få påfyll i forhold til næringsliv. Jeg sa under middagen i går at jeg håper at dere knytter noen kontakter, og da jeg gikk gjennom lokalet, så var i alle fall stemningen under middagen i går veldig høy, og det var god stemning etterpå, så jeg tror det var mange som knyttet noen nye kontakter eller møtte noen gamle kjente. Det er flott. Det er viktigheten også med en sånn konferanse. Jeg skal takke litt folk. Først skal jeg takke Kristina og Arne for en flott gjennomføring av som møteledere på konferansen. Dere loset oss gjennom på en trygg måte, holdt veldig bra tidsskjema, gjort jobben veldig bra. Så dere skal også få en sånn flott liten gave fra Finnmark. Det er veldig god ost. Nyt den godt. Kristina, tar den med deg tilbake til Brussel, så da du får hjemlengsel til vakre Sør-Varanger, så kan du spise litt ost. Arne, når du drar tilbake til Svalbard, så spis den her med omhug og tenk på oss her nå. Tusen takk for en god jobb. For at Kirkeneskonferansen skal bli en realitet, så trenger vi noen dyktige folk som gjør en god jobb. Vi har en mann som er pådriver for Kirkeneskonferansen, som gjør en utrolig flott jobb med det her, og det er han Arve Tandvik. Han er stått på, jeg sier han er litt sånn Kirkeneskonferansens far, han har gjort en god jobb med det. Han skal også få en sånn liten en etterpå. Og så har vi med oss han Harald Sørensen og Kim Stenersen i denne gruppen som jobber med Kirkeneskonferansen. Så nå når dere drar hjem, og vi kan klappe oss selv litt på skuldrene for det at vi har klart å komme gjennom de to dagene her nå med bravo, og så starter vi allerede med å tenke litt på neste års konferanse. Så vi hviler ikke så lenge på laurbærene før vi starter med planlegging av neste. Så jeg ønsker dere alle som skal reise fra vakre Sør-Varanger vel hjem. Dere som skal være her videre, ønsker jeg flott spetakkeluke. Nyt all den flotte kulturen og kunsten som blir vist her nå, og ha en fortsatt fin dag. Takk.